Gud har jo sagt at vi skal være generøse, og vi skal gi med et glad hjerte. Og det samme målet som vi gir ut, det vil bli gitt tilbake til oss. Og det er ganske konkret og ganske tankevekkende. Tenk på det, jeg har tenkt på det mange ganger, at hvis du sår sparsomt, hvis du gir ut og du er litt gjerrig, og du gir akkurat så du vet at du holder til deg selv, og det er litt her og litt der og sånne ting, så du skal samme mål bli målt opp tilbake til deg. Men hvis du gir i overflod, du gir litt ekstra, du gir litt mer, det koster deg litt mer, og du gir, og du gir, og du gir et glad hjerte, vet du hva? Akkurat samme mål som du gir ut, det vil bli gitt tilbake til deg. Og det er noe å akte på. Gud ønsker at vi skal være generøse, det er hans sitt hjerte. At vi skal være som han, og gi ut med glede. Og vet du hva? Hvor mer du kjenner Jesus, hvor mer du får oppleve hans kjærlighet og oppleve hans godhet, hvor mer ønsker du å være generøs. Og dette her er jo noe vi må vokse i alle sammen. Og det er en kamp rundt dette, det er absolutt det. Men jeg ser at Gud har jo fått gjort et verk i meg, og jeg har lang vei å gå enda. Men jeg kjenner at hjertet mitt har blitt forandret med hans kjærlighet. Med at jeg har fått oppleve han, så har det forandret seg. Jeg husker hvor jeg startet hen. Når jeg var 10-åring, og jeg husker det så godt jeg gikk ut i skolegården, og jeg hadde kjøpt en tyggispakke med de eneste pengene jeg hadde, ikke sant? Og jeg var avhengig av å tygge på tyggis, og selvfølgelig, når du kommer med vennene dine i skolegården, så ser de at du har kjøpt en tyggis. Og selvfølgelig, alle spør bare, kan jeg få en, kan jeg få en, kan jeg få en? Og da sitter jeg, husker den følelsen av gjerrighet i mitt hjerte, hvor jeg tenkte at jeg må prøve å ikke vise folk at jeg har kjøpt en tyggispakke, fordi at jeg vet at hvis de ser det, så går den jo, og da forsvinner den jo med en gang. Og jeg husker hvor mye det kostet meg å bare dele ut en tyggis. Og kanskje noen av dere kjenner det igjen i det. Det er sånn typisk ungdomsting, kanskje. Kanskje man har vokst litt siden da. Men jeg tror det er fortsatt mange som har det samme gjerrige hjertet. Og jeg var på tur nå for noen år siden med en gjeng i utlandet, og var på tur da med en gruppe, og da merket man, jeg ble sånn overrasket, dette er voksne folk, godt voksne folk, eldre enn meg. Og se den gjerrigheten i hjertet, og hvordan det er som at, ja, hvis jeg betaler den brusa di, så må jeg få en brus tilbake, altså det er på det nivået. At jeg kan betale middagen, men da betaler du neste kveld, ikke sant? Det er ikke liksom noe generøsitet, det er sånn at det er liksom bare hva jeg kan få, og du skal ikke få noe av meg. Det er ikke noe giverglede i det hele tatt. Og sånn skal ikke vi være. Som frelste folk, så skal vi være generøse og gi ut. Det skal være vår glede å spandere. Det skal være vår glede å gi ut. Og ikke ha den frykten og gjerrigheten og fattigdomsmentaliteten inni oss. Og tenke at, vet du hva, jeg kan ikke gi ut en tyggespakke, vet du hva, da har du fattigdomsmentalitet av deg. Hvis du tenker sånn at du kan ikke spandere en brus engang. Altså, hallo. Hvis du hadde vært med Jesus på tur, altså, han hadde spandert alt på deg. Du hadde følt deg som en dronning eller en konge. Altså. Du hadde ikke manglet noen ting. Det er Guds hjerte. Han elsker å gi, for han er ikke fattig. Han skjønner at, vet du hva, jeg blir bare velsignet mer og mer. Det samme mål du gir ut skal bli gitt tilbake til deg. Vær generøs, for du vil ikke miste noen ting. Det står at den som gir til den fattige låner av Herren, og han skal lønne han. Du vil ikke miste noen ting. Gud lønner deg. Han ser hver minste ting du gjør. Han ser hva du gir. Han ser alt. Han ser hjertet ditt. Han ser tanken bak når du gir også. Han vet om du gir for å få. Eller om du gir av et glad hjerte bare for å være generøs og for å vise Guds kjærlighet. Og jeg merker hvordan Gud har forandret mitt hjerte. Det har vært en lang prosess med mitt liv. Lang prosess. Og Gud er ikke ferdig, men jeg merker at hjertet mitt er ikke så steinhardt som det var, og så gjerrig som det var. Jeg har fått lov å se at nå har det utviklet seg et hjerte som, vet du hva, mitt hjerte er å en dag kunne velsigne et menneske med et hus, med en bil, med bensin for hele året. Mitt hjerte er å kunne bare gi så mye som mulig som jeg kan. Jeg har lyst til å gi ut, jeg har lyst til å være til velsignelse, jeg har lyst til å glede noen. Og jeg ser at når jeg ser at vennene mine enten sliter økonomisk eller sånne ting, så har jeg lyst til å kunne hjelpe dem. Det er mitt hjerte med en gang. Jeg har lyst til å hjelpe, jeg har bare lyst til å gi dem, jeg har lyst til å støtte dem. Jeg har lyst til å heie på dem, jeg har lyst til å få dem fram, jeg har lyst til å være generøs med det jeg har. Det er jo en ting å kunne gi det beste du har til noen du er glad i, og noen som du vet tar vare på ting eller noen sånne ting. Vet du hva? Gud har utfordret meg også på at å gi det beste jeg har til noen som kanskje eventuelt ikke vil se på det som en
største velsignelsen å få den gjenstanden der og ta vare på den og liksom alt det der. Og kanskje til og med til noen som ikke jeg er så glad i, og som ikke er, liker meg til og med. Men likevel kunne jeg gi, og kunne gi av et glad hjerte. Og så skal du se at Gud vil lønne deg og gi samme mål tilbake til deg. Du vil aldri bli fattig av å gi til Gud. Aldri. Aldri, aldri. Aldri. Du vil bli overrasket av hvordan Gud vil velsigne deg igjen og igjen. Men vet du hva? Jeg har fått lov å oppleve i mitt liv at det er ikke nødvendigvis sånn at hvis jeg gir deg nå 10.000 i dag, liksom, så sender Gud 100.000 til meg i morgen. Vet du hva? Det har ikke jeg fått lov å erfare, men jeg vet at det er mange som har fått erfare det. Og Gud velger hvordan han gjør det med mennesker. Men jeg skal si til deg, selv om kanskje ikke du ser at det kommer tilbake i 10-fold tilbake til deg neste dag, eller sånne ting, så vil det det. Det vil det hvis du har rett hjerteholdning. Og Gud noen ganger tester oss litt. Noen ganger så prøver han hjertet vårt og ser, ja, vil du fortsette å gi selv om du ikke får noe tilbake? Hva er grunnen til at du gir? Er det bare for å få tilbake? Eller har du et hjerte som ønsker å være til glede og til velsignelse og gi og vise Guds kjærlighet og omsorg på tross av om du får tilbake? Og et sånt hjerte vil Gud velsigne i hopetall tilbake. Du kan ikke unnslippe velsignelsen. Den vil komme. Kanskje du må vente noen år, kanskje noen måneder, kanskje uker, hvem vet. Gud har den timingen, men du vil bli lønnet, for Gud er trofast med sitt ord. Og det han sier, det vil skje, og når du gir, så vil du få. Og det samme mål du gir, så vil det bli tilbake til deg. Men det er en viktig ting. Gi av glede, ikke gi for å få. Det er en konsekvens som skjer av seg selv. Gud vil at vi skal gi, og han vil velsigne, men gjør det av glede. Gud, han ønsker ikke at du skal være et gjerrig hjerte. Og at du skal være den som bare, nei, vet du hva, hvis jeg skal gi deg en brus i dag, så må du gi meg en brus i morgen, liksom. Hallo? Velsign med den brusen, betal middagen, og her står det, jeg skal lese noen bibelvers, hva Jesus sitt hjerte er på dette, og det står i Lukas. Elsk deres fiender, gjør godt mot dem som hater dere, velsign dem som forbanner dere, og be for dem som ondsinnet utnytter dere. Til den som slår deg på det ene skinnet skal du by fram det andre også. Den som tar kappen din skal du heller ikke nekte skjortelen. Her sier Gud faktisk at du skal være så generøs, at selv om noen stjeler fra deg, skal du bare gi det andre også. Gi til hver den som ber deg. Og da mener han at du skal gi deg glede i hjertet ditt. Den som tar fra deg det som er ditt, skal du ikke spørre om å få tilbake. Så, det høres veldig rart ut, skal ikke det? Det er jo mitt. Men vet du, jeg skjønner det. Etter at Jesus har formet mitt hjerte mer likt han, så kan jeg sette meg inn i hva det betyr. Og det er noe at hvis, for det kjenner jeg i hjertet mitt nå. Hvis det er noen som faktisk tar fra meg noe som er mitt, så vet jeg at de tar det fra meg fordi at de enten syntes det var fint, de likte det, eller at de trengte det, ikke sant? Og da hjertet mitt er for dem. Jeg kjenner kjærlighet for dem. Jeg vet at jeg når dems hjerte mer for Jesus, om jeg velsigner dem med det. Og ikke ber om det tilbake. Og bare sier, vet du hva, du kan bare ta det der. Jeg vet at du egentlig stjerter det fra meg, men vet du hva? Jesus elsker deg så mye, og jeg bare velsigner deg med det. Hvis du likte den, hvis du ville ha den, ta det i Jesu navn. Du skal få det av meg. Og så skal jeg ikke tenke noe mer på det. Og selvfølgelig, nå kan man tenke at man skal jo ikke fremme stjeling eller alt dette her. Nei, selvfølgelig ikke, det er en konsekvens. Og det er jo en sånn ting. Men hjertet bak må være å nå mennesket med kjærlighet og vise hvem Gud er. Og her står det faktisk i Bibelen det. Så du kan ikke si noe på det. Den som tar fra deg det som er ditt, skal du ikke spørre om å få det tilbake. Slik dere vil at mennesken skal gjøre mot dere, skal også dere gjøre mot dem. Men hvis dere elsker dem som elsker dere, hva er det å takke dere for? Det er noe av det. Selv syndere elsker dem som elsker dem. Men hvis dere gjør godt mot dem som gjør godt mot dere, hva er det å takke dere for? Selv syndere gjør det samme. Hvis dere låner bort til dem dere håper å få tilbake fra, hva er det å takke dere for? Selv syndere låner til syndere for å få like mye tilbake. Og det er noe med å elske dere, at når noen vil låne noe fra deg, så skal du bare tenke at de har fått det. Ikke forvent å få det tilbake. Det er kjærlighet fra Gud, det er generøsitet. Det er at du ikke er bundet til ting, men du elsker mennesker og Gud høyere, og du har et giverhjerte. Selv syndere låner til syndere for å få like mye tilbake, men vi skal være annerledes, dere. Vi skal være den som skiller oss ut og vise hva kjærlighet er. Så står det, elsk deres fiender, gjør godt, og lån bort uten å vente at dere skal få noe tilbake. Deres lønn skal bli stor, og dere skal være den høyeste barn, for han er god mot de utakknemlige og onde. Vær derfor barmhjertig, slik deres far er barmhjertig. Døm ikke,
så dere skal slett, så skal dere slett ikke bli dømt. Fordøm ikke, så skal dere ikke bli fordømt. Tilgi, så skal dere bli tilgitt. Gi, så skal det bli gitt til dere. Et godt mål som presset, ristet sammen og renner over skal bli lagt i fanget deres. For med det samme mål dere bruker, skal det måles tilbake til dere. Og i samme kapittel, dere, så står det, hvorfor kaller du meg Herre, Herre, men du gjør ikke det jeg sier? Og dette et vers som jeg bruker nå i det siste. For vet du hva, det har bare kommet så sterkt til meg, og det noe fra Jesus sitt hjerte. At vet du hva, her står det, dette kapitlet, dette det han snakker om. Han snakker om å elske, han snakker om å være generøs og gi med et glad hjerte. Og i samme rett under deg så står det, hvorfor kaller du meg Herre? Men du gjør ikke det jeg sier. Du har ikke mitt hjerte. Du ønsker ikke å ha det engang. Du ber ikke om det engang. Du søker ikke det. Du bare vil leve for deg selv og vil ha deg selv som Gud. At dine lyster, dine, det du føler, det du vil ha. Framfor å elske Gud og elske de neste. Å elske, det koster. Det vil koste deg noe. Det betyr at du må bli fri fra denne verden og fri fra dine egne behov og meninger og ytringer. Og du må bli fri til å kunne gi til andre fremfor deg selv. Og kunne elske de fremfor ditt eget vel og ve. Og selv om det koster, og selv om det til og med kan, du kan offre livet ditt. Jesus sier at ingen har større kjærlighet enn den som velger å gi sine liv, sitt eget liv for sine venner. Og da sa jo Jesus at det var han gjør jo det. Jesus har den kjærligheten, han ga sitt liv for oss. Og han sa det at på grunn av det så skylder vi også å elske hverandre. Vi skylder å elske hverandre og se hverandre og være tålmodige med hverandre og se forbi alt det som vi ser i det ytre og se i ånden og leve i åndens frukter. Det det han ønsker for oss. Amen. Som jeg håper at Guds folk kan reise seg mer i generøsitet og gi av et glad hjerte. Ikke med noe baktanke rundt, men bare fordi du elsker Gud og du vil tilbe han med din økonomi. Du vil tilbe han med hele ditt liv, med å elske han og adlyde hans ord som sier «Elsk Gud, elsk de neste, vær generøs og gi uten å vente og få noe tilbake». Amen. Og Gud vil ta vare på dine behov, du vil aldri bli fattig av å leve et sånt liv. Og det kan jeg stå med mitt liv som et vittne på, at Gud velsigner. Han vil ikke la deg gå fattig når du lever i en sånn livsstil. Så Gud velsigner deg rikelig. Veldig fint om du abonnerer på min YouTube-kanal. Det gratis, det ikke bindende. Men du får beskjed om når jeg legger ut video der, og jeg skal bare nevne at jeg legger også ut på Facebook og Insta og sånne ting. Og det mange som bare følger meg på Facebook, og det kjempefint. Men jeg vil bare si til deg at det ikke alle videoer som jeg lager som havner der, men alt jeg lager havner på YouTube. Så hvis du ønsker å følge meg og ikke gå glipp av noe som jeg legger ut, så er det veldig kjekt om du abonnerer på den kanalen, for da får du beskjed om det. Sett på den innstillingen på mobilen din, så får du beskjed om det, og du kan jo bare sjekke den kanalen jevnlig også. Så Gud velsigne deg rikelig, så ønsker jeg deg en fin dag. Ha det godt.